Når det gjelder seieren, så står det mellom to av dere. Så hvis Camilla og Tonje kan ta et skritt fram. Hva kan dere si om de kakene som disse to har bakt? Camilla, du hadde levert en kake som smakte veldig, veldig godt. Men jeg så gjerne at du hadde jobbet litt mer med estetikken på kaken din. Tonje, du har levert en flott bryllupskake og vist bra håndverk. Kaka var god, men buen ble for tørr. Og den av dere to som vinner hele kakekrigen, det er... Det er deg, Tonje. Jeg skulle ikke gjøre det. Jeg må la på grunn. Gratulerer. Gratulerer. Kan jeg også få en klem? Det er velfortjent. Å, Gud! Tusen takk! Gratulerer. Jeg har vunnet hele kakekrigen. Jeg hadde ikke trodd jeg skulle gå videre en gang fra start. Så herregud, jeg er så glad. Så jeg... Gratulerer, Tonje, og gratulerer til dere som kom til finalen.